Jeg har en helt annen innfallsvinkel til dette her. Jeg har ikke noe sånn, stor økonometrisk modell som jeg kommer til å vise til. Dette begynte fordi Morten Josefsen, som har en blogg som heter Tankeløse Plopp, han var da stipendiat på BI. Han la ut denne kurven her fra Case-Shiller, som viser den heltrukne, den stippede linjen, som viser utviklingen i boligpriser i USA. Og så skrev han at han gjerne skulle hatt en lang dataserie også for Norge. Jeg visste om en dataserie som Norges Bank hadde utviklet, så jeg sendte han den tidsserien, og så lagde han en figur som viste at samme figur for Norge ga en klart større utslag, og sa at det her er et tegn på at vi kanskje har et eller annet som skjer i boligmarkedet også i Norge. Og så har jeg liksom bare prøvd å forfølge det videre, og snakket med folk og diskutert, og folk har sagt nei, det er ikke noe boligprisboble fordi at sånn og sånn, og så har jeg sett litt på tall fra Statistisk sentralbyrå, brukt mye SSBs bank og så videre, databank. Og det jeg skal snakke om nå er det jeg liksom har kommet fram til utifra, de sånne ulike økonomiske resonemanger. Så jeg, det her er liksom vanlig generell mikroteori, det er det jeg vil kalle det. Når vi har den utviklingen her, så er det det jeg ønsker å spørre om. Det første er hva er det som forklarer den oppgangen her. Dette er realpriser. Det er 1890 her, frem til 2010 hvis vi ser her omtrent. Og så nå har jeg tatt normalisert etter det som er gjennomsnittsprisnivå, realprisnivå, mellom 1890 per kvadratmeter, mellom 1890 og 1980. Da har begynt å skje ting. Og det vi ser her, i Norge så har vi da ligget ganske kraftig under i hele perioden med husleieregulering fra 40-tallet til rundt 70-tallet, og så fikk vi en oppgang her, men nå har vi faktisk en et eller annet som skjedde der. Og så andre spørsmålet er, hvor skal vi hen på sikt? Jeg mener at den beste måten å besvare det på er å bruke to spørsmål. Det første er, hva er kostnadene på lang sikt ved å skaffe flere boliger? Altså vi må ha tomt, og så må vi bygge. Det er de to tingene vi trenger. Og på lang sikt, så er det det som skal, så kan du ikke ha en boligpris som ligger skyhøyt over det det koster å bygge nye boliger, for da vil du bygge flere boliger, og så vil det økte tilbudet føre til at prisene faller. Det er tilbudssiden. Så er det også noe på etterspørselssiden, og det er i hvilken grad er dagens etterspørsel basert på forventninger om prisvekst. Og grunnen til at det er viktig, er at hvis vi har en etterspørsel som øker fordi det er prisoppgang, så vil den bidra til en ytterligere prisøkning, sånn at prisoppgangen blir kraftigere, og prisnedgangen blir kraftigere når den kommer. Så den forsterker på en måte volatiliteten i prisene. Og det er det man kan kalle en boble. Så første spørsmål, det er uavhengig av boble, for det er på tilbudssiden, det er bare hvor skal vi på lang sikt. Det andre spørsmålet er det en berg- og dalbane, eller er det en sånn rolig opp- og nedstigende greie som skyldes rent fundamentale faktorer? Kostnadene totalt relativt til dagens boligpriser, det mener jeg man kan svare ganske godt på, ble delt på den ene figuren her. Dette er igangsatte boliger, trend fra SSB, fra 1992 frem til finanskrisen traff i 2007. Vi ser at antallet boliger som var under bygging, doblet seg i denne perioden her. Det betyr at i denne perioden så lå de totale, altså prisene lå over de totale kostnadene ved å skaffe nytt. Når prisene ligger over kostnadene, så vokser sektoren på sikt. Hvis det er kostnadene som øker, og prisene som utgangspunktet ligger fast, så vil sektoren falt. Da vil den redusert. Dette her er et veldig klart tegn på at prisene i en markedssetting har vært over det nybyggkostnaden pluss tomtepris tilsier. Ja, det er det som jeg sa. Så flyttet finanskrisen, og da fikk vi seg igangsatt den blå linjen, falt veldig kraftig, og spratt etter hvert opp igjen. Ferdigstilte boliger, det er ikke tallene for 2011, sist jeg var sjekket, så var ikke de lagt inn. Men de kommer jo vanligvis med et etterslep etter en blå, som dere ser hele veien. Det er ikke så rart, du setter i gang en bolig, setter hvert bilen ferdig. Så min prediksjon er at den vil også komme kraftig opp etter hvert. Så kan man si at, ok, greit, det er et argument, men kostnadene kan likevel ha økt under den pris, altså vi har hatt en pris som har ligget over, kvalitativt, så har den ligget over. Men det kan jo være at kostnadene har økt bare ikke like mye som boligprisene, sånn at boligprisene kommer til å falle, men ikke så langt ned som der de var før. Da er det to ting vi kan se på. Det ene er byggekostnad relativt til inflasjon. Så ser jeg at fra 1979 frem til 2000-tallet, så var det omtrent stabilt. Og så har vi fått en økning etter det. Det er byggekostnadssiden. Det er også noen argumenter som tilsier at den til en viss grad kan være midlertidig. Det første er at når du har en sektor som vokser veldig kraftig, så vil du ha kostnadspress på den. Og hvis vi ser på europeiske tall, så ser vi at Norge har nå et av de høyeste byggekostnadsnivåene i Europa. Vi er dobbelt så høye som det der i Baltikum. De landene som tidligere lå høyt, sånn som England og Irland og Island, de har falt tilbake når boligmarkedet der snudde.
Og også i en sånn forhold til en sånn arbitrasjegreie, så er det sånn at nå er det jo fri flyt av en del tjenester på tvers av EØS-avtalen. Og det tilsier også at det skal være vanskelig å holde på en måte kostnadsnivået på byggesektoren dramatisk mye høyere på lang sikt. Så min prediksjon er at på sikt så vil denne her komme nedover igjen. Den vil komme ned mot et mer normalt europeisk nivå. Når det gjelder tomtepriser, som den andre store tingen som folk henger opp i, så min påstand at der må man bare skjønne at den endogen. Hvis du en utbygger og du skal kjøpe en tomt, så vil du tenke, ok, her kan jeg bygge x antall boliger. De blir ferdige om 3 år, da kan jeg selge dem for omtrent sånn som mye. Så diskonterer du dette beløpet, så ser du hvor mye det jeg kommer til å bruke på å bygge dette, hvor mye koster det meg å bygge. Og det gir deg en makspris du kan by på den tomten. Og det samme beregningene vil de andre utbyggerne gjøre, så det vil bli bydd opp, attraktive tomter vil bli bydd opp, slik at de allerede inneholder den forventede prisveksten på boliger. Så prisvekst på bruktboliger driver prisvekst på tomt. Det blir klemt over i tomteleddet av konkurransen mellom utbyggere. Byggforsk hadde en rapport på begynnelsen av 2000-tallet, der de snakket med en rekke utbyggere, OBOS og andre. Og det de sa der at det å kjøpe en tomt som må omreguleres, det medfører usikkerhet. Du vet, altså hvis du ønsker å bygge høyere tetthet, bygge flere boliger, eller dersom du ønsker å gjøre noe til boligformål, det usikkert, og det tar tid. Samtidig det på utviklingssiden at den kan oppnå store fortjenestemarginer. Ved kjøp av investorer som allerede har fått utviklet prosjektet, får den ikke fortjeneste på utviklingen. Det det samme. Den diskonterte salgsverdien blir presset over i tomteleddet. Og som administrerende direktør Pål Tronstad i Skanska Bolig sa til Aftenposten, tomteprisen tar av basert på at boligmarkedet vokser inn i himmelen. Så tilbudssiden oppsummert, boligprisen skal ned på sikt. Prisene ligger i dag over kostnadene, det ser vi på grunn av aktivitetsøkningen. Byggekostnadene, målt ved SSBs byggekostnadsindeks, har bare økt moderat. Det til dels midlertidig. Og tomteprisen endogen, og i en viss forstand skyggeprisen av dagens regulering. Det knapphet på byggetillatelser, mer enn det knapphet på tomt. Så går vi til etterspørselssiden, og der det to faktorer som vi skal se på. Det ene det alle enige om, det det som fundamentale faktorer. De bestemmer i hvilken grad man ønsker seg en etterspørsel, altså det etterspørselen etter boligtjenester. Når vi får mer lønn, mer realinntekt, lavere renteutsikter og så videre, så vil det skyve etterspørselskurven utover. Men det skiftet i etterspørselskurven er uavhengig av boligprisutviklingen. Altså prisene som vi får i markedet, de bestemmer hvor på kurven vi ligger, men de bestemmer ikke hvor mye uten skifter, ikke når det fundamentale faktorer. Det det lønnsinntekten, det renter, det befolkningstall, den type faktorer som gjelder. Alle enige om at disse her har vært der og viktige. Spørsmålet om det også har vært noe som skyldes forventninger om videre prisvekst. Som jeg har nevnt tidligere, de vil i så fall forsterke svingningene oppover og nedover, og det det som i så fall vil være drivkraften bak bobler. Bare kort, jeg skal ikke underkjenne betydningen av fundamentale faktorer. Renteutviklingen har slik at renten har gått ned både nominelt og realt siden 1986 og hele veien frem til nå. Vi har hatt en folketilvekst, dette antall, altså økningen i den norske befolkningen år for år. Hvis jeg ser særlig her, så det en kjempehøy innflytt av folk. Det delvis sånn som skal bygge disse boligene våre, polske arbeidere, men i hvert fall den har vært positiv. Vi har altså en ledighet som er omtrent halvert i perioden, og reallønnen har økt. Helt greit. Men noen tror at det at vi ser mange positive fundamentale faktorer betyr at det ikke er noe annet på toppen av det. Min måte å tenke på det at du har et positivt fundamentalt etterspørselssjokk, du har en treg, men flat tilbudskurve, og du får en midlertidig boligprisvekst. Det kan sette seg som forventninger om prisvekst, som skaper et investeringsmotivert etterspørselsvekst, som mater inn igjen i boligprisveksten, og opprettholder som en spiral her. Det jeg synes sentralt i akkurat det, det jeg kaller boliglånsgevinsten. Boliglånsgevinsten, det prisvekst på bolig, minus realrente etter skattefradrag. Altså hvis boligen din øker med 8% i året reelt, og du betaler 3% på boliglånet etter skattefradrag, så betyr det at for hver krone du får lånt i banken, så tjener du 5% på den krona i året. Med andre ord, det lønner seg å låne så mye du kan for å få kjøpe så dyr bolig som mulig. Og hvis dette påvirker folk over tid, så blir kredittilgangen veldig viktig for boligprisutviklingen. Her et eksempel.
Du har 1 million kroner, du setter i fond, tjener 8%, betaler skatt på gevinst, nettoavkastning over 5 år, og en årlig avkastning på i snitt 6% over de 5 årene. Hadde du satt med bolig, bare kjøpt en bolig til 1 million kroner, så ville du sluppe skatten på gevinsten, og du ville fått hele 8%. Hvis du i tillegg låner 9 millioner, har 90% gjeldsfinansiering, så betyr det at etter at du har trukket fra renteutgiftene og betalt tilbake lånet, så har du 329% avkastning på egenkapitalen. Det er 34% i året. Det er 4 ganger så mye. Og så sier folk at ja, folk ser ikke på boligen som en investering, og det er sikkert helt sant psykologisk sett. Men påstanden min er ikke at folk sitter med Excel. Selv om dette her er faktisk det eneste området hvor jeg har møtt folk som sitter med Excel. I privatøkonomien. Påstanden er at folk lærer av egne og andres erfaring, og at vi får en utstrakt tro i befolkningen på at gjeldsfinansiert bolig er risikofri og gunstig investering. Og det er sant, så lenge boligprisen går oppover, så er det sant. Det vi også vet, at det er veldig lett, altså hvis du setter prisvekst på verdiobjekter, så utløser det veldig lett bobler i praksis. Det vet vi fra Burton Smith, som har gjort dette eksperimentet, og som vant Nobelprisen for eksperimentell økonomi. Du kan si til folk at her skal dere sitte i 10 perioder. Her har dere et verdipapir. Dere får 10 kroner per periode dere har det papiret. Og så kan dere omsette papiret dere mellom. Da vet du at maksimalverdien det papiret har, er 10 kroner i 10 perioder, 100 kroner. Og at det synker med 10 kroner per periode. Allikevel, selv om det er så transparent, så får du nesten alltid bobler. Når folk omsetter disse verdipapirene, så stiger prisen, så ser folk det, og så kjøper de mer, og så får du de som ligger godt over fundamentalverdien. Og det gjelder enten du bruker investorer eller vanlige folk. Så er det en annen ting, en indikasjon på at dette her kan ha noe for seg. Det er at hvis du ser på den fundamentale etterspørselen, den er rettet etter boligtjenester, etter hvor stor, fin, romslig, behagelig, sentral bolig du har. Det er 2 måter du kan få boligtjenester på. Det er i leiemarkedet og i eiemarkedet. Hvis du bare er ute etter boligtjenestene, så er de ganske gode substitutter. Men hvis du er ute etter en sånn prisgevinst, så må du kjøpe bolig. Da kan vi se på forskjellen mellom leiepris og eiepris over tid. Og det vi ser da, er at den har økt ganske betydelig. Det vil si at folk, at selv om leieprisen har økt, så har boligprisen økt dramatisk mye mer. Og det er ikke mange som sitter her og sier at søren, jeg har lyst til å komme over på leiemarkedet, for jeg er bare interessert i boligtjenester. Folk har lyst på den prisoppgangen som er der. Det er min påstand i hvert fall. Hvis det hadde vært den fundamentale etterspørselen etter boligtjenester, så skulle mange prøvd å komme seg over i leiemarkedet, og leieprisene skulle steget. Og vi skulle fått et større tilbud av leieboliger. Det at det er et ønske om høyt lån, drevet gjennom en boliglånsgevinst, gjør at kredittilgangen blir sentral. På den ene siden, så er det at når du skal gå til banken og få egenkapital, nei, lån, så er det 2 ting du ser på, særlig. Det er egenkapital. Hvis boligen din stiger i pris, så kan du selge den, bruke salgsgevinsten til å øke egenkapitalen, få et større lån og kjøpe en dyrere bolig. Det er det Borgersen og Greibok i Norsk økonomisk tidsskrift i 2005 kalte endogen kredittrasjonering, som i modellen deres kan forsterke boligprissvingninger. Og det er litt mindre om den mekanismen som Anundsen og Jansen har funnet, som du diskuterte nettopp. Den andre tingen som bankene ser på er lønnen din. Får du en høyere lønn, så kan du betjene større lån, da får du en høyere kredittgrense, og du kan kjøpe deg en dyrere bolig. Og en av de tingene som da er litt interessant, er at det betyr at denne her, den forsterker effekten i data av en fundamental faktor. Det vil si at når lønnen din går opp, så skal du etterspørre mer boligtjenester, men i tillegg så får du nå et større lån, og det blir vanskelig å skille i data hva det er som egentlig er spekulasjon, og hva som ikke er det. Kredittilgangen bestemmer etterspørselsnivået, det er ganske egentlig lett å tenke seg, for hvis du har en million kroner plassert i en bolig, og så øker boligverdien til 2 millioner, og du har egenfinansiert den, så selger du den, da har du 2 millioner kroner, da kan du kjøpe den samme boligen tilbake. Grunnen til at du kan kjøpe en større bolig vanligvis, er at du har et lån. Du kan cashe ut prisgevinsten, sette den i økt egenkapital, ta opp et større lån, da kan du kjøpe deg en større bolig. Det betyr at når folk tar opp ytterligere gjeld, at vi særlig får en økning av pengene som jager etter den på kort sikt begrensede boligmassen. Så nye gjeldspenger, de slår hardt inn i boligmarkedet. Her har vi innenlands bruttogjeld i faste kroner,
Vi ser at det var lite som skjedde på slutten av 80-tallet, men det har vært en kraftig økning i etterkant. Her er det samme fra 1999 til 2008 per hode på 17-åringer, og vi ser at det har mer enn dobblet seg. Og her er husholdninger. Her ser vi at andel husholdninger mellom 1995 og 2007, viser det hvor mye gjeld de hadde relativt til egen inntekt. Vi ser at det særlig gjeld mer enn 3 ganger inntekt, og gjeld 2-3 ganger inntekt, det er de andelene som har økt i befolkningen, mens andelen med gjeld mindre eller lik samlet inntekt, den har falt. Folk bytter bolig oftere. Dette her er omsatte boliger i prosent av antall husholdninger. Og det er en måte, når man i et stigende marked er kredittbeskranket, så bytter man bolig oftere, for da får man økt egenkapitalen og lov til å tape større lån og kjøpe en større bolig. Så du tjener mer penger på så lenge prisveksten fortsetter. Og det er ting som tyder på at det er mange som i dag er kredittbeskranket. Her er fra regionbanksjef Torgeir Skirstad i går i Adresseavisen. Rundt 30% av boliglånene som DNB ga i fjor ville ikke blitt innvilget dersom Finanstilsynets nye retningslinjer hadde vært innført tidligere. Det betyr at det er mange som er stanger i disse grensene. Og så kan man si at jo, men dette her er greit sånn teoretisk sett, men bryr folk seg om, det er ingen som tenker på liksom, prisveksten fremover når de kjøper bolig. Da har vi en liten kavalkade fra Dagbladet siste halvår. Her er september, ser den vanvittige prisøkningen. Sjekk din bolig, og så mye er den verdt i 2014. Sjekk om du sitter på en gullgruve, boligprisene opp. De smarteste rådene, slik blir du rik på egen bolig, mens børsene stuper. Kjøp bolig nå, forsiden søndag 16. november. Her er 21. november, proffenes tips, hvordan du kan øke boligens verdi. Finn ut når du bør selge og kjøpe. Så mye har boligen din økt i verdi, siden 18 og 19, 3. desember. 14. desember, pengefesten varer i 3 år til, bolig 17% opp. Og for å virkelig vise at dette er en fest, så går vi inn i avisen, og så ser vi her. Boligprisene sier SSB øker med 6% i året. Det er SSB som har kjent. Her har vi forskjellen 29. desember, så mye stiger boligen din verdi. Ekspertens tips for 2012 er fortsatt fremadskuende av dette her. Og så kan noen si at dette er Dagbladets interesse. Det reflekterer ikke folkets interesse. Det skyver i hvert fall ikke folk vekk. Fordi at det vi ser er at gjennom opplagsøkning i 2011, som eneste løslandsavis i Europa. Og for de som måtte lure, så fortsetter boomen. Dette er fra januar. Ok, så konklusjonen, tilbudssiden sier at boligprisene skal ned, uavhengig av om vi har en boble, og jeg mener at det er tegn som vi bør ta på alvor på etterspørselssiden, og at innstrammingen av kredittilgangen var viktig. Og så har jeg et siste moment. Det ser jeg ikke? Ja. Det er veldig vanlig å si at vi kan forklare prisoppgangen vi har sett med fundamentale faktorer. Og det kan godt være riktig, men prisoppgangen var ikke et særlig fenomen. Her ser vi masse land som i denne samme perioden hadde en kraftig og historisk unik vekst i boligprisene. Og det som er interessant, er at alle oppgangene var drevet av fundamentale faktorer. Her er Danmark i 2003. Det er særlige og unike grunner til at boligprisene i Danmark frem til etteråret 2006 steg pent mer enn i flere andre land, vurderer flere eksperter ifølge Bergenske Tidende. For eksempel hadde de den laveste ledigheten i Europa, de hadde høyere reallønnsvekst, og det var demografiske endringer og sentralisering. I USA 2005, her er why the real estate boom will not bust. Continued low interest rates, a healthy boomer population and the boomer echo should keep the market healthy for at least the next 10 years. Sjefsøkonomen i Fannie Mae sier at det er en compelling vision of housing as a continuing positive investment. Irland, dette her, her er ekstra trist for at det er en akademisk artikkel, de bruker ganske lang tid før de blir trykket. The price movements observed in Ireland can largely be justified on the basis of economic and demographic fundamentals. Det er basert på en gjennomgang av en rekke forskjellige empiriske metoder, og kom ut da prisen allerede hadde begynt å peke stygt nedover. Sverige 2009, Lars Nyberg, Riksbankens visesjef, det er grunnleggende så tror jeg at boligprisutviklingen kan forklares ved fundamentale faktorer. Så, hvis man spør hvor trygge skal vi føle oss? Jeg mener ikke at jeg har liksom alle svarene, jeg er ganske sikker på at boligprisen skal ned på sikt. Om det er en boble der som gjør at vi får en bratt opptur og bratt nedtur, det er jeg ikke så sikker på, men jeg føler meg rimelig trygg. Hvis du lurer på hvor trygge skal føle oss, så har jeg en god og en dårlig nyhet. Den gode nyheten er at da OECD gikk gjennom i 2005 masse økonomiske modeller, så plasserte de Norge i den trygge gruppen med land, der prices are broadly in line with what were identified as their main returns. Den dårlige nyheten
er at i tillegg til Norge, Finland og Frankrike, så har det Danmark og USA.